husker jeg ikke. Hva skriver du oppe? Hvis du tar et gruppe om oppe, så printer det, så kommer det litt i gang. Ja, og da oppe? Ja, oppe. Men hva skal du skrive da? Nei, jeg glemte å skrive. Jeg kan ta det til deg. Hvis vi er god. Ja. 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 Kan du ta to? Ja. Først i gang. Yes. Ja. Thank you.
Ja, ja. Jeg håper dere ikke har sagt noe galt i pausa, for jeg tror det har stått på her. Men, men. Han står og blinker. Jeg trodde han hadde slått meg av, men den er ikke... Ja. Det er ikke beste, det er ikke mest presise bry. Jeg var på den i hvert fall, men han tydelig at den ikke har gått av. Men, men. Nå kommer det. Da skal vi over på anleggskontrakter, og det er jo egentlig et av mine favoritttema, da. Men samtidig er det sånn at i det informasjonsskrivet som dere jo kjenner til, så står det der at egentlig så er vektleggingen av det temaet litt nedtonet. Dere skal kjenne til det, men ikke sånn i detalj. Det står litt annet ordlyd i notatet, men dere må kjenne til det, men vi skal ikke gå så langt som vi har gjort tidligere år, så vi skal kutte relativt fort. Men det er et voldsomt interessant tema. Ikke minst her i området vårt, da, hvor vi har mye skipsverft og sånn.
hvor regnskapet egentlig ville bli ganske feil for de skipsverftene dersom de ikke tok I bruk det vi kaller for løpende avregning med fortjeneste. Men anleggskontrakter, så det meget relevant, altså, det et innmari godt tema også, for det illustrerer innmari godt dette med opptjeningsprinsippet. Så vi skal ha, og så får dere oppgave, ja, midtime oppgave, knyttet til det etterpå. Hva det her for noe, anleggskontrakter? Jo, av og til sant, så inngår man en kontrakt med en kunde, om levering om ett år, to år, om lang tid fram I tid, men så egentlig så det en kontrakt som gjør at det du produserer mye mer enn et varelager. Det mye mer enn varelager. Du nærmere salg enn når det varer. Ordinære varer. Det allerede inngått en avtale med en kunde om produksjon og levering, prosjektet derfor langt på vei betraktet som solgt. Regnskapsloven paragraf 4.1 nummer 2, opptjeningsprinsippet, det vi kaller for framskutt inntektsføring, kommer derfor til anvendelse. Det vil si, altså, bør vi ikke, altså hvis vi tenker oss at vi starter et prosjekt nå, I september 2014, skal leveres I mai 2016. Og du kan si innmari mye av det prosjektet vil jo over halvparten vil foregå I 2015. Det ikke riktig på en måte å på en måte ta hensyn til litt av fortjenesten I prosjektet I regnskapet for 2015? Eller skal vi vente og ta hele fortjenesten til levering I mai 2015? For det første da vi vet hvor mye vi kommer til å tjene for prosjektet. Det liksom da alt ferdig og oppklart, for vi kan ha avvik I mellomperioden. Så det som diskusjonen, da skal vi på en måte ta opptjeningen etter hvert som den skjer, eller skal vi være på en trygge sida og vente med å ta hele fortjenesten til prosjektet fullført. Og det ene metoden heter jo da også fullført kontraktsmetode, som innebærer at vi venter med å ta fortjenesten til prosjektet ferdig levert. Vi skal ganske fort gå på et eksempel som illustrerer dette her, på en ganske god måte, tror jeg. Den delen av forventet fortjeneste som forsvarer til arbeidet, som allerede utført, skal tas I inntekt, gitt visse forutsetninger. NRS 2, det den som aktuell nå, det noen punkt dere må kunne, som vi skal inn på I dag. Den gir metoder for å gjøre dette på, og hvilke krav som oppfylt for å bruke metodene. Primærkilden vår regnskapsloven, skal vi bare så vidt sveipe innom den først. Paragraf 4.1, det jo opptjeningsprinsippet. Så har vi et unntaksregel I paragraf 4.6. Jeg skal bare se kort hva den sier. Sier at unntak 5.2 mener jeg. 4.6 jo den som henviser til god regnskapsskikk. Det var selvsagt 5.12 jeg mente vi skulle se på. 5.12. Den heter langsiktige tidningskontrakter for små foretak. Litt forskjellig begrep brukt. Langsiktige tidningskontrakter det samme som anleggskontrakter. Og der står det, små foretak kan inntektsføre langsiktige tidningskontrakter når kontrakten fullført. Altså, små foretak kan uansett bruke fullført kontraktsmetode. Dette en unntaksregel for små foretak. Da må jo hovedregelen være 4-6 opptjening. Så det mer viktig at hovedregelen at du skal bruke opptjening, opptjeningsprinsippet. Unntaket fullført kontrakt, som kun tillatt for små foretak. Men det står at de kan bruke det. De må ikke bruke det, men de kan bruke det. Og grunnen til at de kanskje ønsker å bruke det, det jo at det krever en del regning og arbeid å bruke anleggskontrakt eller løpende avregning med fortjeneste. Vi har to alternativ, løpende avregning og fullført kontrakt. Ja, her det akkurat sånn. Loven der med små foretak og unntak, ja, som jeg akkurat nevnte nå. Hovedregelen, det løpende avregning med fortjeneste. Det hovedregelen. Slå opp I NRS 2, den finner dere på side 1153. Og dere kan gå rett på punkt 24. Punkt 24 på 1155.
Og der står det, skal bare ta første setningen først, inntekt på anleggskontrakten skal resultatføres i takt med framdriften løpende avregning, står det i parentes. Det hovedregelen, og det står dersom utfallet av kontrakten ikke kan anslås pålitelig, skal inntektsføringen skje ved løpende avregning utenfor tjeneste. Jeg tror dette her kommer innmari greit fram. Alle disse alternativene her kommer innmari greit fram i følgende enkle lille eksempel. Vi tenker oss at vi er en bedrift som har ett prosjekt. Et prosjekt. Og det prosjektet, det, her har dere informasjon om det. Det går fra nå, kan vi tenke oss. 1. september startet det. 1.9. Så går det i 4 måneder i år. Og 2 måneder ut i neste år. Ja, en XT7 sier her da, og så går det 2 måneder ut i neste år. Kostnaden vi har knyttet til prosjektet er direkte material og direkte lønn. Og da er direkte lønn, det er 30 i, ja, litt høyere. Det er 30 i hver måned. Ja, ble ikke helt precis der da, men 4 måneder der, 2 måneder her. 28 i andre er det prosjektet ferdig. Direkte material er 30 i hver måned. Altså sum for prosjektet 180. Direkte lønn er 20 i hver måned. Ja, 20, altså 120 i sum. Totale kostnader. Alt det her står her, altså, men det bare for å få litt oversikt over det. Totale kostnader er da mye den. Skal ikke være god regning for å få til det. De er 300. Skal ikke årsskyldet være i X8? Nei, det er 31 XT7 som vi bruker som fra 1. september 2007 til 28. februar 2008, ja. Sånn. Startet 1.9.2007. Og så går det 6 måneder. Nei, 80 her fremme det. Enig? Hæ? Ja, det om lang tid det. Det bryr ikke vi oss om. For å si sånn, det går 4 måneder, pluss, altså nå i stedet så nevnte jeg et mye lengre prosjekt. Nå tenker jeg bare et kort prosjekt på 6 måneder. Helt enkelt. Det er et helt enkelt prosjekt. 6 måneder. Så står det her at prosjektet står det ikke at det skal kjøpes da. Nei, det står en annen lenger bak her kanskje. At det skal selge for 360. Ja, fortjenesten var 60 står det her, ja. Fortjenesten var 60. Det vil si at prosjektet, inntekten er 60. Er 360, og fortjenesten er 60. Med på den? Glem ut i her, vi snakker bare om de 6 månedene her. Vi har tjent 60 på prosjektet. Når er de 60 opptjent? Hvor mye av de 60, hvis ting er helt etter boka her, hvor mye av de 60 er opptjent i 2067, hvor mye av de er opptjent i 2068? 40, 67 og 20. Det er helt korrekt. Så egentlig, 60
i XT7 og de ytterligere 20 i XT8. Så det en korrekte måten å... Altså, vi ser at opptjeningen på universitetet fordelt over perioden. Hva, og da en forskjellig måte å gjøre det her på. Hva har skjedd før vi kommer inn? Jo, altså her har dere beskrivelse av det her. Men jeg tror kanskje den enkleste måten å beskrive det her på, det følgende, at fra før, altså før, nå vi for regnskapet for 2067. Nå, det burde ha stått over her da, men nå tenker vi oss at vi i regnskapet for 2067. Det som har skjedd før her, hva det? Før vi kommer inn? Jo, det at vi har vært fire ganger og betalt ut direkte material. Altså 120, 100 og... Ja, det riktig. Vi har tatt fire ganger. 120 i direkte material. Vi har vært fire ganger og betalt direkte lønn. Det samme med 80. Vi ser at det her regnskapet er belastet med 80. Altså vi kan tenke oss 3N. Altså det du sa, sant? Det egentlig løpende avregning med fortjeneste, som vi kaller for LAMF, løpende avregning med fortjeneste. Og det som du sier, at det korrekte må jo være å ta 40 i XT7 og 20 i XT8. Fullført kontrakt, den ekstremt konservativ. Den sier at vi tar ingenting før vi ferdig. Altså, nei, vi tør ikke ta en... Vi vet ikke om vi tjener 60 før prosjektet ferdig. Vi venter til hele kontrakten fullført. Men hvis du ser her nå, helt feil. Det jo at du har et underskudd i år på 200. Hvis du ser det vi har ført til nå, før vi kommer inn her, før vi kommer inn, så har jo vi kostnadsført 200 000. Og hvis vi ikke hadde gjort noen korreksjon nå i hele tatt, så står det der et underskudd på 200 000. Er du med på den? Hvis vi ikke har gjort noe. Det minste vi må gjøre da, det i hvert fall å balanseføre en påløpig kostnad som et prosjekt, eller en kontraktkostnad, eller anleggskontrakt. Og det gjør vi, husk akkurat hadde en endring varelager, og endring anleggskontrakten vi så på i forrige time, post 3 og 4 i regnskapsloven. Tilsvarende kan du også ta endring kontraktskostnader og balanseføre dem på en måte her. Eller om du kaller anleggskontrakter, det skal vi gjøre etter hvert. Men det var rett og slett å si at du balanseføre dem kontraktskostnader. Hvor mye får du solgt dem for om to måneder? De anleggskostnadene du har hatt nå på 200, hvor mye får du solgt dem for om to måneder? 240. For du tjener jo på dem, sant? De jo høyst kurante. Og da må det i hvert fall være helt feil bare kostnadsføre 200. Vi må i hvert fall balanseføre den påløpte kostnaden som en kontraktskostnad. Det fullført kontrakt. Så den eneste posteringen som gjøres her, det å på en måte balanseføre påløpte kostnader. Og hva er resultateffekten? Hva er resultatet her nå etter at vi har gjort det? Null, sant? Den null. Kredit er lik debit. Null. Så vi må i hvert fall gjøre det. Inntektsføring uten fortjeneste, den tar vi ikke med, for den så liten, lite brukt. Men vi skal i stedet gå på med fortjeneste. Det vi gjør da, det å bokføre prosjektet som om det er solgt. Det vi gjør da, det å bokføre prosjektet som om det er solgt. Vi bokfører det som et salg. Med andre ord, det vi gjør, det at vi lar bare så kostnaden her stå.
Men så bokfører vi salgsinntekt og utført ikke fakturert provisjon i balansen. Egentlig en slags kundefordring. Vi skal komme tilbake til det. Men vi bokfører prosjektet, vi andelen av prosjektet, som om det er solgt for 240. Altså med 10 i hver enkelt måned her. Løpende avhengig med fortjeneste, det gjør at vi tar fortjenesten løpende etter hvert som den skjer. Det vi gjør da, har bokført akkurat, vi har 200 i kostnader, men nå bokfører vi de 200 som man er solgt for 240. Salgsinntekter, utført ikke fakturert produksjon. Kan dere da bla på side 1158, punkt 49 i den NRS 2? Sånn, nå er vi inne på sånn vi nevnte i første time, at av og til så er det sånn at du har behov for å henvise konkret en ordlyd i NRS-en. Og det er vi inne på nå. Vi er også inne på oppgave punkt 24. Hva står det der? Jo, det står opptjent punkt 49. Opptjent ikke fakturert kontraktsinntekt er kundefordring. Disse kan spesifiseres på egen linje som utført ikke fakturert produksjon. Slik at du har valget om det her skal inngå i kundefordringen, eller om det skal stå på en egen linje som utført ikke fakturert produksjon, og med note hva det er for noe. Det vanligste i praksis det er noe å ha det på en egen linje, for å skille fra kundefordringen som er faktisk fakturert i form av en faktura. Her har du ikke noe fakturafakturering. Du har ikke sendt fakturaen enda. Hva er grunnlaget for å inntektsføre 240 her? Vi fører som salgsinntekt, og egentlig som en slags kundefordring, men kaller det utført ikke fakturert produksjon. Hva er grunnlaget for å fakturere, eller for å inntektsføre 240? Hva tror dere? Må du ha en grunn, må du ha et papir på det? Debet, utført fakturert produksjon, utført ikke fakturert produksjon, kredit salgsinntekten med 240. Må ha et papir på det, kjære med. Nemlig kontrakten. Kontrakten, avtalen, er selve grunnlaget for det. Ja. Og da, når kommer fakturaen på der da? Sluttfakturaen, når kommer den? Jo, den kommer da i 28.2. når det prosjektet er ferdig, og da kommer den fakturaen på ikke 240, men 360. Men vi har da tatt allerede 240 av den i fjor, og må ta ytterligere 120 år etterpå. Ja. Så har vi noe som heter fullføringsgrad. Samme, hvis dere bare nå på side 1156, side, midt på siden så står det fullføringsgrad. Side 1156, midt på siden så står det fullføringsgrad. Den vanligste måten å beregne fullføringsgraden på, jeg kaller ofte ferdiggrad, men den vanligste måten å beregne den på, det er å ta rett og slett på grunnlag av regnskapstallet. Og da tar vi bare påløpte kostnader. Hvor mye påløpte kostnader 31.12. er? Hvor mye kostnader har vi hatt frem til nyttårsskiftet her? 200, sant? 200. Hvor mye totalkostnader? Vi har hatt en fullføringsgrad på 2/3, 200 delt på 300 er lik 2/3. Vi kaller det for regnskapsførmetoden, i og med at ferdig, ja, altså på en måte vi bruker regnskapstallene til å beregne ferdiggraden. Kostnader frem til nå, i forhold til totalkostnader. I og med at fullføringsgraden er beregnet på grunnlag av påløpte kostnader, så vil KOI og påløpte kostnader være lik. Det oppstår derfor ikke noe avvik mellom KOI og påløpte kostnader, slik som ingeniørmetoden vi skal se på. Koi og oi, hva er det for noe da?
Ja, det skal vi se litt på nå. Skal vi se. Ja. Her kommer noe komplisert. Hvis dere blar en side fram på side 24. Side 24. Ikke side 24, men punkt 24, side 1154. 1155 mener jeg. Der står det inntekt på kontrakts på anleggskontraktet skal resultatføres i takt med framdriften. Opptjent kontraktsinntekt på balansedagen er totalt estimert kontraktsinntekt multiplisert med fullføringsgraden. NRS 2.24 det sier at opptjent inntekt er lik totalinntekt gange ferdiggraden. Ja, så kommer noe annet, og så kommer neste avsnitt. Kostnad opptjent kontraktsinntekt er total estimert kontraktskostnad multiplisert med fullføringsgraden. Kostnad opptjent inntekt er lik totalkostnad gange med ferdiggraden. Skal vi prøve å ta litt vatten for å få litt tavla litt fortere tørr. Har dere disse tallene her nå? Det har dere, sant? Ok, for vårt prosjekt. Hva er opptjent inntekt? Nei, vi skal finne ut det. Hva er totalinntekt da? Nei, la oss starte først. Hva er ferdiggraden? Den må vi nemlig beregne aller først. Ferdiggrad, regnskapsføremetode. Jeg kaller den bare det. Det er noe jeg selv har funnet på. Hva er ferdiggraden etter regnskapsføremetoden? Jo, den sier, det som står i punkt 2.4, da bruker vi regnskapstall, kun det, for å beregne ferdiggraden. Og da fant vi ut at det var påløp 200 av 300, og vi hadde en ferdiggrad på 2/3. Opptjent inntekt, det er totalinntekt på 360, gange den ferdiggraden på 2/3, er lik 240. Opptjent inntekt. 240. Hva er KOI da? Kostnad opptjent inntekt. Jo, det er totalkostnad på 300 gange med 2/3 er lik 200. De er allerede bokført der oppe, så her er ingen korreksjon. De er bokført. Og her får vi ingen avvik da, mellom kostnad opptjent inntekt og påløpte kostnader, fordi at vi bruker påløpte kostnader til å beregne ferdiggraden. Er det greit til nå? Dette er relativt enkelt. Bare vent. Midt i minutt må ikke bruke seg her. Eksamen, for å nøste opp ting, en sånn en linje med ja, to linjer med 22 eller noe sånt. Men dette er viktig informasjon. Her er litt formel altså. Det er kanskje bra at vi stopper der hvis vi stopper da. Altså, det, og begrepet her, de har vi i den NRS 2. Punkt 24. Skjønner dere forskjellen mellom løpende avregning og fullført kontrakt? Ja. I det ene tilfellet, altså egentlig fullført kontrakt, hva er det for noe? Jo, det er akkurat samme som egenprodusert varelager. Egenprodusert varelager.
Og det er jo bare det at vi tar kostnaden og balanserer dem. For vi vet at vi får solgt dem. Vi kan godt si at vi har produsert et varelager for 200, og så balanserer vi dem for 200, og så selger vi dem rett etterpå for 240. Men vi kan ikke balansere, ja. Men et varelager så stopper vi på 200, i form av altså tilsvarende fullført kontrakt. Så fullført kontrakt det er rett og slett som et varelager. Egenprodusert varelager. For du vet jo at okay, du får solgt dette her, og da kan du balanseføre den kostnaden du har hatt på det til påløpte kostnader, balanseføre dem som varelager, så selger de med fortjeneste etterpå. Ok? Men så har vi noen ingeniører. Jeg kommer jo fra alle mine brødre ingeniører, så jeg skulle kanskje holdt med der i gang, men det får noe å gjøre. Ta litt av det her da. Vi har nemlig noe som jeg også kaller for ingeniørmetoden. Altså, til nå har vi kun holdt oss til regnskapstall, men så kommer det ingeniører inn. Så sier han ingeniøren. Altså, dere kjenner jo til at det her er jo 0,0666667, sant? Det kjenner dere til. Så kjenner ingeniøren inn. Går med sånn millimeter, hva heter det, sånn skyvelære heter det, sånn millimetermål, det kommer tomstokken, tomstokkmetoden kaller vi ofte det her. Så kommer han og måler produksjonen, så sier han at beklager, men dere er faktisk ikke kommet lenger enn 65%. Dere er ikke kommet 66,67, dere er faktisk bare kommet 0,66. Så sier, ja men vis med tallene da. Tallene sine. Jeg bryr meg ikke om regnskapet ditt i målet. Jeg gir blaffen hvor mye kostnad dere har hatt på det her, men i målet det her, og dere bare kommer 65% av gårde. Dere var faktisk ikke kommet så langt som dere trodde. Ok. I henhold til NRS punkt 27 da, hvis dere ser under fullført kontrakt, side 1156 under fullført kontrakt der, skal andre mål benyttes når forholdstallene mellom påløpte og totale kontraktskostnader gir en dårligere indikasjon på framdriften. Slike mål kan være fysisk måling av framdrift. Vi kan tenke oss at dette gjøres av en ingeniør, og kaller derfor denne metoden for ingeniørmetoden. Han måler, han gir braffen i regnskapstall, det han er interessert i, det er hvor langt vi har kommet, fysisk. Og da står det i punkt 27 akkurat det der, ok, hvordan blir dette her? Altså, det her var regnskapsfører. Hvordan ser dette nå ut under ingeniør? Ja, nå tar vi vekk den her da. Nei, han kunne bare stått der. Ja, spiller ingen rolle. Ok, jo, da blir opptjent inntekt, blir da 360 ganger med 0,65 i stedet. Og det er faktisk litt mindre, det er 234. Hva med oppgjør kostnader? Jo, det er totalkostnad på 300 ganger med 0,65. Og det blir 195 i stedet. Så, mens vi under regnskapsførermetoden hadde egentlig en fortjeneste på 40, så har vi nå egentlig en fortjeneste på det her burde jeg kunne undervise mye nå at 39 blir ikke. Ser noen av dere hvordan den 39, den differansen på 1 framkommer?
kontrollberegning av, 30, av differensen på 1? Jo, vi hadde en totalfortjeneste på 40. Nei, på 60 på prosjektet, mener jeg. 60 på prosjektet, sant? Det var totalfortjenesten, ok, enig? Under regnskapsfører så sa vi at vi har kommet 0,667 regnskapsfører. Ingeniøren mener at vi kun har kommet 0,65. Kan noen gange ut den der for meg? Vi sier 1. Ja. Har du tatt 6,6,6,6,6,7, så har vi fått 1 blank. Ja. Differensen på 1 her. Det kontroll, sant? Det jo logisk også. Vi har på en måte tatt 1,6,6,6,7 mindre av fortjenesten. På grunn av han ingeniøren som kommer og forstyrrer bildet vårt. Det jo naturlig at vi får et dårlig resultat, fordi at vi kommer ikke så langt vi trodde. Ganske logisk her også. Det er, men det er kanskje det mest matematiske emnet vi har da, innenfor regnskap nå. Da. Før det var pensjoner og HOI. Men det er på vei ut, heldigvis. Her er forklart, ja, nå står det her forklart. Da, sant? Men det er greit å ha det på tavla også. De 5000 er differensen mellom kontraktskostnader og KOI. Skyldes annen mål på fullstendig fullfølgelig enn påløpte kostnader. Differensen skal i samsvar med punkt 41 inngå i utført ikke-faktorer produksjon kundefordringer. Vi skal vise her på T-konto. Jeg skal forklare etterpå hvorfor vi gjør det sånn. Det ene nå. Som skjer her, det er relativt greit. Det er at dere ser at vi reduserer 240 på grunn av at OI har gått ned fra 240 til 234. Vel, nå fører vi bare 234 som saksinntekt. Det regner. Da har vi gjort det. Men poenget er også at nå er KOI, kostnad opptjent inntekt, den er 5 mindre enn påløpet kostnad, fordi at vi var ikke kommet så langt som vi trodde. Vi har et avvik på 5. Og da, da fordeler det avviket forholdsmessig på material og lønn med 3 og 2. Vi reduserer de kostnad opptjent inntekt, som var 200, skal nå ned i 195, og det gjør vi å kreditere til sammen 5 på de aktuelle kostnadskontoene. Motposten da. Motposten er utført ikke fakturert produksjon. Skal lese en av de vanskeligste setningene som vi har å by på i kurset. Punkt 49. Ok, for først så står det opptjent, vi kan gjenta det, opptjent ikke fakturert kontraktsinntekt i kundefordring. Eventuell differanse mellom kontraktskostnader. Ja, den kan spesifiseres ved egen linje, ja. Så kommer det vanskelige setninger. Eventuell differanse mellom kontraktskostnader påløp på balansdagen, 200 i vårt tilfelle, og kostnad opptjent kontraktsinntekt, det jeg kaller for KOI på balansdagen, 195. Den differensen på 5 inngår i denne posten, står det. Inngår i denne posten. Men hva er denne posten? Jo, denne posten henviser det som står lenger opp, nemlig utført ikke fakturert produksjon, eventuelt i sammen med kundefordringer. Det er derfor den føres mot den der. Så vi reduserer påløpte kostnader med 5, da får vi en motpost i balansen, og den inngår i opptjent ikke fakturert produksjon. Og det har jeg vært forklart lenger nede her. Jeg står over her da. Differensen skal i samsvarende punkt inngå i
utført ikke fra produksjon. Omtalt som denne posten. Men henviser til den posten. Og da ser jeg at etter vi har gjort dette her nå, så har vi en resultateffekt, hvis dere tar alt som er gjort her, så har vi en resultateffekt på 39, som går over til annen kapital, i stedet for 40 som i stad. Vanskelig. Ja, vi kommer tilbake til masse det her, og skal også få oppgave nå som dere vil lære mye av, men som sikkert litt frustrerende i midt i menn. Men egentlig ser dere her, ja, vi skal ta det til slutt. Vi skal bare ta den andre veien også, bare så vi ferdig med det tekniske. For nå plutselig en ingeniør kommer tilbake, og så sier han at, nei, men du skjønner den ferdiggraden, den var ikke 0,65, den var 0,7. Er det en god eller dårlig nyhet? At vi kommet lenger enn vi først trodde, og faktisk lenger enn budsjettet. Budsjettet var jo 0,667, så sier han, vet du, vi har målt det. Et eller annet som har skjedd i produksjonen her nå, vi har faktisk kommet 70% av gårde. Det må jo være en gledelig nyhet. Så da forventer du at du skal få et bedre resultat nå, enn det vi hadde nettopp. Ok? Hva gjør vi da? Jo, da bytter vi ut her, vet du. Med 0,7. Ikke bare enn det. Da må jeg jukse litt. Sant? Da plutselig får vi 252 her. Vi får 210 her. Og vi får 42 her. Og da får vi minus 2 her da. Altså det spørs hvilken vei vi regner, sant? Pluss og minus. Men det er pluss da, det er jo at vi er kommet for et resultatforbedring på pluss 2. Hvis vi har hatt ingeniøren foran nå, så har vi fått pluss 2. Det spørs hvordan du regner på det. Har du også her en kontroll, tenker jeg. Ja, ja, vi setter ingeniøren først, og da er det pluss 2. Vi skulle gjort det der da, men det spiller ingen roll. Det skjønner dere. Bokføringen nå. Ja, så da, riktig, det helt korrekt, da erstatter du de 234 eller 240, erstatter du med noe inntekt på 252. Men poenget nå er jo at for det at målet har gått opp med 0,7, så vil også, skal jo, ser dere at KOI, altså kostnad opp til en inntekt, er 10 større enn bokført påløpte kostnader. Vi må kostnadsføre, for det at vi har kommet lenger i produksjonen enn vi trodde, så må vi også, slik som metoden her fungerer, så må vi også øke kostnaden for det, opp til 0,7, fordi vi har kommet lenger. Vi må øke kostnaden fra 200 til 210. Det er her fordelt forholdsmessig med 6 og 4 på lønn og direkte material og lønn. Motposten er samme, utført ikke for fakturert produksjon, men nå krediteresen som motpost i den kostnadsøkningen her. Hva er det her for noe? Framskutt kostnadsføring. Vi har egentlig hatt kostnader for mer enn det vi faktisk har bokført. Vi har jo bare bokført kostnader for 200, men i henhold til metoden så har vi også ytterligere 10, og det er en framskutt kostnadsføring. Men den kan vi ikke leve med. Vi kan leve med en framskutt kostnadsføring med 10, for det at vi har jo takt i framskutt inntektsføring med 12. Med 12, ja. For at vi var kommet lenger enn vi trodde.
252-240. Men fordi at vi kommet lenger enn vi trodde, så må vi også på en måte øke framskynde kostnadsføringen, men med litt mindre, kun med 10. Ergo så øker vi fortjenesten med 2. Det de tre metodene, eller tre, nei, unnskyld. Det egentlig to metoder. Løpende avgjørende utfortjeneste, det bruker vi bare i spesielle tilfeller. Da bruker vi akkurat samme modell som løpende avgjørende med fortjeneste, men du tar ikke fortjenesten, du tar kun kostnaden. Husker dere at vi holdt med varelager? Skal vi se hvordan vi gjorde det da. Så snakker vi om full og variabel, IB, UB og endring. Husker dere det? Og så hadde jeg en sånn matrise for det, når det gjaldt varer. Vi kan gjøre en nøyaktig tilsvarende betraktning når det gjelder løpende avregning med fortjeneste og fullført kontrakt. Fullført kontrakt, UB kjenner vi ingenting til. IB mener jeg. Altså vi aner ikke noe av det der, hva effekten var der. Men hva er Hva ville balansført verdi dersom vi brukte fullført kontraktverdi? Hæ? Ja? Nei, fullført kontraktsmetode. Hva ville balansført verdi være etter fullført kontraktsmetode? Som et varelager, sa jeg. Akkurat samme som du bokfører et, som at det var et varelager. 200. Sånn? Det vil være bokført til 200. Hvis du nå brukte løpende avregning med fortjeneste, regnskapsføringsmetoden, hva ville balansført verdi da være da? Regnskapsføringsmetoden, han sa 240. Helt korrekt. Differansen mellom de to er 40. Husker dere det forhatte uttrykket endring av regnskapsprinsipp? Jeg har ikke glemt det. I hvert fall ikke glemt uttrykket. Nei. Husker dere at hvis vi diskuterte når det gjaldt varelager, å gå fra variabel til full, eller fra full til variabel, og så må vi sjekke hva som er bokført fra før og sånn. Akkurat samme prinsipp her. Beklager altså. Akkurat samme her. Du kan velge å gå fra løpende avregning til fullført. Hvis du ønsker det. Små, eller lite bedrift kan velge. Stor bedrift skal bruke løpende avregning med fortjeneste. Stor bedrift skal gjøre det. I tippet at det er her i fylket, så er det sikkert en del skipsverft og sånn, som er, kanskje er litt innenfor små foretak, men som likevel bruker en løpende avregning med fortjeneste, for at det gir et riktigere bilde av resultatutviklingen av selskapet. Skattemessig så er det vurderes påløpte kontrakter kun til variabel tilleggskostnad. Brukes variabel tilleggskostnad. Det har dere, hvis dere ikke får om det, så har dere, får dere om, har hatt om det, så får dere om det i skatterett. Men der brukes skattemessig verdi beregnet som det. Og den teksten på side 6 kan dere bare se bort fra. Det var en innledning til jeg har hatt med før, men vi stoppet der når det gjelder prosjekt. Nå skal dere få oppgaver midt i det vi akkurat gjennomgått. Så får vi se da. Det trenger ikke være frustrert om du ikke får det. Men det er tillegg eksamensoppgaver alt sammen da. Men spørsmålet er jo på en måte om dette her nå blir litt tonet ned. Men jeg må jo si det at den siste oppgave her som gjelder da endring av prinsipp,
endring av prinsipp, så jo den like relevant om det gjelder varelager eller om det gjelder anleggskontrakter. Det prinsippendring. Mens den to første oppgavene, vi måtte bare sjekke om alle informasjonen var, jeg tror det. Når det gjelder den to første oppgavene, så var det egentlig innleveringsoppgave nummer 3 i fjor, da, men jeg har tatt den ut som det nå, men den på cirka en halvtime eller noe sånt, tenker jeg. Så, jeg sier bare god lunsj. Nei, men dere får kikke på det. Det er sikkert litt vanskelig, men den første oppgaven innmari sånn teknisk i forhold til det vi hadde med formlene. Men det tror jeg ikke faktisk bør kunne. Den differansen mellom fullført kontrakt og løpende avregning med fortjeneste bør dere kunne. Ok, da møtes vi 11:15. Og så kan dere kikke på dette i mellomtiden. Skal vi se. Det to der, tror jeg. Det kjente sånn ut. Jeg kom bare på at vi kanskje bør prøve å få navn nå.